God dag og vel møtt til en vesle med gode strekker. Legg nå fra deg det du held på med, og kom så fort du kan, ja. Klar og kjør. Nei, går og rusler ned på brygga. Jeg går og drømmer meg bort. Det så lenge mellom hver gang at jeg opplever noe stort. Pappa? Mm? Pappa? Mm? Kan ikke vi dra til Roma første helgen i juli? Alle andre skal bort. Ah, jo. Kanskje det? Eller ja. Nei. Nei, da skal vi spille på Trandal Blues Festival med Bryggerigangen Bluesband 3. og 4. juli. Dyre, alle kjenner jeg fra før. Dyre, det har skarpe klør. Det setter klær. Så dritkult.